jævlig moro å se på. Det står jo sterkt veldig lenge. Det får vi vente og se på nå. Gratulerer med hitseier. Ja, det Kenneth Johansen som rast ut der, får med seg Kviserud. Det Kenneth Johansen, og så vil Vellersingen Haugli også være med der. Går i alternativen der. Men det rutinerte Kenneth Johansen, som har vært med sirkus i mange herrens år, som ligger i tempen der, ikke har kjøret. Får med seg Kviserud. Han følger nå Kenneth Johansen ned i svingen der. Det gjør nå, det veldig, veldig tett. Å nei, der har vi Grønlund som bestemte seg for å være i Søndre litt lengre enn de andre. Men nå har du klokken, Ove. Ja, 13 foran. Dette fortsatt jevnt. Det enda tid som helt jevnt med de andre to. Han 13 foran i den baserte der. Og så kommer de ut der nå. Det tett der nå. Kenneth Johansen følger helt jævnt i den gamle Ovaen. Ligger på støt og ser Johansen nedover. Sier Stine i svingen der, og Unge Kviserud bare sitter og vokter på den batterien der. Ja, han gjør det! Kanskje Kviserud finner på noe forferdelig tøft, hvis det blir mer krig foran der! Nei, ja, nå har det gått litt saktere med dem. Nå de 45 bak, 4500 bak, ikke mye det, men de bak nå. Og det ute, Kviserud som ute i alternativen der nå. Det kommer fram da, Kenneth Johansen, fortsatt med Haugli. Ja, får vi se om Kviserud holder triaplassen. Det gjør nok ikke. Nei da, men det her har vi. Vi har ikke pusterom imellom Egeland og Kviserud nå. 1.43.59. Ja, da det bare 49 bak igjen. Da det bare 49 bak. Dette kan holde, da får disse her fremme nå. Kenneth Johansen ute der nå. Kan du, Alexander Haugli, ta over tiden nå? Kenneth Johansen gjør meget bra ute i alternativ. Det Alexander Haugli som har føringen nedover nå. Fortsatt Egeland på en tredje. Det har vi etterfulgt av Kviserud, Unge Kviserud på en fjerde. Og da får vi se hva Haugli klokkes inn på nå til slutt. Ja. Haugli inn på fjerde tid, 2.17.72. Kenneth Johansen femte tid, 2.18.03. Egeland sjette tid, 2.18.78. Og sjunde tid, Kviserud, 2.19.32. Og vi hadde inn også... Hvem andre hadde vi med? Ja, det rike Grønlund er inn på 11. til 2.29.97. Ja!